sitter jeg i godstolen mens jeg harker og spytter bomullsskjegg. Skammen river i meg mens jeg forsøker å være julenisse. I år arrangerer Se og Hør julekonserten Vår klassiske jul. Her skal blant annet Toralf Maurstad lese Piken med svovelstikkene og fortelle historier fra eget liv. Min sønn Peder ringte meg en dag og sa, du far, kan ikke du glede barnebarna dine med å være julenisse for dem på julaften? Det søkk i meg. Det søkk i meg. Nisse. Julenisse. Det var jo den verste av alle, absolutt verste av alle roller for en skuespiller. Det var noe mellom Falstaff, Rikard den fjerde og Dovregubben. Med gavesekk på ryggen som pukkelen til Rikard den tredje. Og like reisetrett som Willy Lohmann i En handelsreisendes død. Nei, glem det, så jeg glemmer det. Det klarer jeg ikke. Riktig nok har jeg gått på teaterskole i to år, men vi lærte ikke å være julenisse, det er helt sikkert. Glem det. Det kommer ikke på tale. Men så begynte han å snakke om tindrende barneøyne da. Om barnesjelen, om barnas jul og om bestefarsrollen. Ja. Så på julaften satt jeg da i bilen og grudde meg mens jeg ventet på at mobiltelefonen skulle ringe. Jeg hadde sofaputte på magen, rød bukse, rød frakk, rødt skjerf, topplue, votter, bomullsskjegg og røde bollekinn. Jeg hadde fått hjelp fra både sminken og kostymeavdelingen på Nationaltheatret og håpet at jeg var ugjenkjennelig. Men det gjaldt jo å finne en stemme da, som heller ikke kunne bli kjent igjen. Og nå satt jeg der som julenisse og var like nervøs som en teaterskoleelev som skulle opp til eksamen. Mobiltelefonen ringer. Og Peder hvisker stikkordet vi er blitt enige om. Barna står i vinduet. Jeg kommer meg ut av bilen med en blytung sekk på ryggen og begynner å stavre nedover den isglatte veien. I håp om at barna som bor i et hus der en stille vei der skal se meg. Plutselig så farer vinduet opp og en guttestemme roper, Nissen! Jeg ser oppover mot huset. Gå litt oppover og nærme meg huset, se på det, lat som jeg ikke kjenner det igjen. Går tilbake og se på nummeret på porten. Og så later jeg som jeg ikke, det ikke er der. Og vandrer videre nedover under vekten av bilbaner og slalomstøvner. Igjen så lyder, Nisse, det er her! Ja, jeg skjønner at jeg har tøyet det litt langt. Og med en ho, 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 så snur jeg og stavler langsomt opp mot huset i håp om at gutten har sluttet å gråte før jeg kommer frem. Vel inn i stuen, der det spraker på peisen, brenner 50 stearinlys og er 32 grader varmt, sitter jeg i godstolen mens jeg harker og spytter bomullsskjegg. Skammen river i meg mens jeg forsøker å være julenisse. Jeg rødmer under mine rødsminkede bollekinn. Jeg svetter, jeg stammer, jeg mumler. Jeg føler at jeg spiller en nisse som ville ha blitt slaktet av alle kritikere på en hvilken som helst scene. Men barna, de ser på meg med skrekkblandet fryd og grafser til seg presangene jeg rundhåndet deler ut. Og vakkert innpakningspapir blir forvandlet til konfetti på sekunder. Svetten renner under lag på lag med blådress, sofaputte og nissefrakk. Den ene klisjeen etter den andre finner veien ut av munnen min, mens gave efter gave finner veien ut av en sekk som aldri blir tom. Ja, jeg skammer meg ikke over å sitte der i rød frekk og se ut som en idiot, men jeg skammer meg over at jeg får jo ikke til rollen. Til slutt så blir det så ulidelig at jeg hører meg selv bromme noe om at Rudolf Reinstyr venter, og jeg må nå en masse andre barn som også skal ha presanger. Så reiser jeg meg i panikk og tømmer gavesekken ut på gulvet, før jeg blind av svette og skam stormer på dør. Vel ute da, så blir jeg skjelmende stående og puste kald vinterluft.
Sakte så kommer jeg til meg selv igjen. Og med skuespillerens utrolige evne til selvsuggestion så tenker jeg at ja, kanskje det ikke var så dårlig. Nei, når jeg tenkte meg om så tror jeg Gud var en ganske bra nisse, ja. Og kjente meg igjen, det er jeg i hvert fall helt sikker på at det ikke gjorde. Nei, jeg tror det gikk faktisk. Jeg tror det var ganske bra, ja. Og fornøyet så går jeg mot porten. Da hører jeg et vindu åpne seg bak meg, og så en barnestemme som roper ut i natten. Ha det da, bestefar! Ja, det var det.